Jeg har tenkt på en ting. Nå jo dere leger begge to, og brødre. Hva gjør dere hvis en av dere blir syke? Bare ringer dere til broren og ordner opp, eller? Nei, altså, man skal jo ikke behandle familie. Man skal ikke drive og behandle seg selv. Men realiteten er at vi leger gjør vel litt av begge. Ja, det er jo veldig vanskelig å ikke tenke over sine symptomer selv når du er lege, og tenke hva er dette her for noe, så en viss vurdering gjør man jo. Og jeg tror en del leger også tar selvmedisin ned seg litt. Men samtidig så vil jeg si da, at er man syk, så bør man være pasienten, og ikke legen, og overlate behandling til helsepersonell som har ansvaret for det. Mange leger synes det er vanskelig å gå til lege, fordi legemiljøene er små, alle kjenner alle. Men vi er jo alle sammen profesjonelle, ikke sant? Du tenker at hadde en kollega kommet til meg, så hadde jeg oppført meg veldig profesjonell. Det er ingenting å være redd for. Men selv tør man ikke gå til sine kolleger, for man tenker at å, nå kommer det til å spre seg, og hva kommer de til å tenke fordi jeg har sånn og sånn. Men er man syk, så skal man være pasient, og man kan ha visshet om at norske leger, helsepersonell, er flinke, man får god behandling, og man har jo tjenestene leger for leger, man har fastleger, ikke sant? Alle har fastlege. Er du syk, gå til lege uansett, uavhengig av hva du selv jobber med. Ja. Det er jo helt riktig som du sier, og det er sånn det bør være, men jeg må innrømme at jeg aldri har dratt til lege. Nei, jeg behandler meg selv. Aldri. Jeg er ofte ikke, heldigvis ikke veldig syk da, så jeg har kanskje ikke hatt det behovet heller, men det er klart, hvis jeg har en influensa og er skikkelig dårlig, så behandler jeg den selv. Altså. Og det gjør kanskje mange andre vanlige folk også. Hva med barna deres? Går de til fastlegen, eller? Nei, når kona har mast lenge nok. Alt jeg må si. Nei, det er klart. Man vurderer jo å se på. De har ikke vært så mye til lege, de heller, må jeg innrømme. Men jeg ser også at... Nå har jeg ikke noen statistikk på dette, men jeg føler at jeg har observert da, at legebarn, når de kommer inn, så er de faktisk litt sykere enn andre barn, fordi leger har en tendens til å kanskje se an litt vel lenge. Ok, så myten er jo egentlig bekreftet her da, at leger er dårlige å gå til lege. Gidder å skrive en resept til meg etterpå.